Øving 2. Oppgave 1. Statoil ønsker å avdekke feil i sin regnskap. For å avdekke mulige feil har Statoil leid inn et revisjonsfirma. Siden Statoil et veldig stort selskap, så kan ikke revisjonsfirmaet gå gjennom alle regnskapene i detalj. Derfor gjør de et tilstrekkelig stort utvalg av regnskapene, og finner på det grunnlaget sannsynligheten for antall feil. Resultatet er gitt ved følgende tabell. La oss se på begivenhetene A, som er at begivenheten at det er minst én feil i bilagene, og B, det er mindre enn 10 feil i bilagene. Oppgave A. Vis at sannsynlighetsfordelingen i tabellen er en gyldig sannsynlighetsfordeling. Jeg skal vise at sannsynlighetsfordelingen er gyldig. Og den sannsynlighetsfordelingen i tabellen vi har er denne. Og det å vise at denne er gyldig, er å vise at denne sannsynlighetsfordelingen her summeres opp til 1. Så da bruker vi at summen fra i til n av pi, den er lik 0,10 pluss 0,30 pluss 0,25 pluss 0,20 pluss 0,10 pluss 0,05. 0,05. Når vi summerer opp det og setter inn i en kalkulator, så får vi akkurat 1. Quod erat demonstrantum, hvilket skulle bevises. Så da er denne gyldig, for det vi har lært i forelesningene er da at en sannsynlighetsfordeling er nødt å summeres opp til 1. I tillegg til det, så må også alle sannsynligheter ligge mellom 0 og 1. Og det ser vi at de gjør. De summeres opp til 1, og alle de som er oppgitt her, ligger mellom 0 og 1. Med andre ord, dette er en gyldig sannsynlighetsfordeling. Oppgave B. Hva er sannsynligheten for A, finn P av A? Og der har vi en fotnote. Tips. Sett ring rundt i cellen i tabellen som tilsvarer A. Så la oss da gjøre som de sier i tipset, at vi skal sette en ring rundt det som tilsvarer A. Minst én feil i bilagene. Og da ser vi at den første er jo null feil, og minst én, altså for en eller mer, så dette her er A. Så om vi nå skal finne A, så blir det i B romertall 1, P av A. Det er litt, og så ser vi bare på tabellen her, og her er en av de ytterst få ganger i det kurset her, at vi kan skrive ned svaret og sette inn tall rett med en gang, uten noe spesiell formel. For her må vi bare se av tabellen at dette her skal summeres opp, for det tilsvarer A-begivenheten med minst én feil i bilagene. Og det gir 0,30 pluss 0,25 pluss 0,20 pluss 0,10 pluss 0,05. Så summerer vi opp det her og får 0,90. To strek foran og to strek bak. Tolk sannsynligheten. Skal vi tolke den her? Og da bare skriver vi opp at P av A, kan vi gjøre en sånn veldig enkel tolkning først. P
står for sannsynlighet, og A er en begivenhet A. Så det her er sannsynligheten for at begivenheten A inntreffer. Og A i dette tilfellet, det er jo definert ved at dersom vi trekker et tilfeldig bilag fra Statoil sine regnskap, så inneholder det minst én feil i det bilaget. Så da kan vi skrive at det her er samme som sannsynligheten for at et vilkårlig trukket, et vilkårlig trukket Statoil-regnskap, Statoil-regnskap, skal ha bilag som inneholder minst én feil. Har minst én feil i sitt bilag. To strek bak og to strek foran. Så det betyr at sannsynligheten for at et vilkårlig trukket Statoil-regnskap skal ha minst én feil, er 90%. Så tar vi oppgave C. Oppgave C, romertall 1. Finn sannsynligheten P av A nått direkte ut fra tabellen i figur 1. Altså, vi skal finne P av A nått ut fra tabellen. Og da ser vi her at det her, den blå her, det er jo A. Og A nått, det blir jo den som står igjen, det som er utenfor. Så da ser vi det. Svaret her, rett med en gang, nesten uten noe regning, det er bare å se det ut fra tabellen, at dette er A nått, og den er 10%. Så kort kan vi gjøre denne oppgaven, siden formuleringen var finn A nått direkte ut fra tabellen. Nå skal vi gjøre samme oppgave en gang til, men gjør det via regning og bruker komplementsetninger. Og da ser vi at det er en fotnote her, og den fotnoten sier det at du kan gjerne se i formelsamlingen dersom du ikke husker det, men den satser vi på at vi husker, slik at da er P av A nått, det er samme som P av 1 minus P av A er lik 1 minus, men P av A, den kjenner vi jo fra oppgave B, og den husker vi var 90%. P av A er 90%, eller 0,9. Og vi står igjen med 10%, som selvfølgelig er samme svar. Slik som det må og bør og skal være. Og da skal vi tolke i romertall 3. Tolkning, P av A nått. Så starter vi igjen litt enkelt og forsiktig. Sannsynligheten for ikke A, så P for probability, og A nått. Så det her er sannsynligheten for ikke A. Og da kan vi igjen bruke oppgaveteksten for det den er verd. Og se hva er A definert som. Jo, den var definert som minst én feil i bilagene. Så det betyr at det her er samme sannsynligheten for at et vilkårlig trukket Statoil-regnskap skal ha bilag som inneholder null feil. Så det her er samme sannsynligheten for at et vilkårlig trukket Statoil-regnskap
inneholder null feil. Null feil. Altså at det kun er feilfrie regnskap. Da har vi tolka denne sannsynligheten. Oppgave David. Finn P av B. Romertall 1. P av B. Da skal vi se hva B er for noe. Det er mindre enn 10 feil i bilaga. Og mindre enn 10, da ser vi da at det her er 0 og 1 til 3, 4 til 6, 7 til 9. Og 10 til 12, og større enn 12. Så da ser vi at dette er altså det som tilsvarer begivenheten B. Og da kan vi bare summere disse sannsynligheter innenfor den røde sirkelen. Og da får vi, den første er 0,10 pluss 0,30 pluss 0,25 pluss 0,20. Og det kan vi sette inn i kalkis eller ta i hodet, og vi får 0,85. To strek foran og to strek bak. Romertall 2. Tolkning. Så starter vi igjen fryktelig enkelt, nemlig at P av B, det er P for probability, altså sannsynlighet for begivenheten B inntreffer. Og så ser vi hva B er definert ved. Jo, det er mindre enn 10 feil i bilagene. Så det her er sannsynligheten for at et vilkårlig trukket Statoil-regnskap, for at et vilkårlig trukket Statoil-regnskap skal ha bilag som inneholder mindre enn 10 feil. Skal ha bilag som inneholder mindre enn 10 feil. Mindre enn 10 feil. Så legg merke til en ting. Sånne tolkningsoppgaver som dette her, det står mer eller mindre definert allerede i oppgaveteksten, bare ved å se på definisjonene av begivenhetene. Så er det oppgave Edvard. Romertall 1. P av B nått fra tabellen. P av B nått. Og vi skal finne den fra tabellen. Så ser vi her. Jo, hvis det røde var B, da ser vi da at det som er utenfor her, det er jo da B nått. Og da ser vi at det er det samme som 0,10. Pluss 0,05, og det er lik 0,15. Finn samme sannsynligheten en gang til, men via komplementsetninga, romertall 2. P av P
bar är det samma som 1 minus PAB. Men PAB, det har vi ju funnit I uppgave David romertal 1 som är 0,85. Så det här blir 1 minus 0,85 som självklart också blir det samma svaret. Romertall 3. Tolkning. Vi skal altså tolke sannsynligheten PAB not som lik. Sannsynligheten for B not, eller ikke B, det samme som. Sannsynligheten for at vilkårlig trukke statuleringskap skal ha bilagset inneholde 10 feil eller mer. Og det ser vi herifra. For her ser vi at det 10 feil eller mer. Så I slike oppgaver som dette det veldig lurt å se på tabellen og bruke den mye når vi skal gjøre tolkningsoppgaver og oversette matematikken til vanlig norsk. Så det her sannsynligheten for at et vilkårlig trukket statuleringskap skal ha bilag som inneholder 10 feil eller mer. Skal ha bilag som inneholder 10 feil eller mer. Så går vi på neste, oppgave F. Finn eller sannsynligheten. Og der det igjen en fotnote, 4. Finn eller sannsynligheten direkte ut fra tabellen I figur 1. Ok, gjør vi det. Oppgave 4, F, romertall 1, P av A eller B. Og da kan vi se på hva det blir fra oppgaven. Så det A eller B. Og vi ser at dette her, den blå her, det A. Og vi ser også at den røde, det B. Så at det A eller B, det jo faktisk hele sannsynlighetsfordelingen. For den røde her B, og den blå her A. Og A eller B, det betyr at vi enten kan være I en blå eller den røde, som faktisk hele sannsynlighetsfordelingen. Og da det bare å starte å summere på 0,10 pluss 0,30 pluss 0,25 pluss 0,20 pluss 0,10 pluss 0,05. Og det her blir jo selvfølgelig som før 1. Og da skal vi gjøre en tolkning av det der. Altså P av A eller B. Det det samme som sannsynligheten for A eller B. Sannsynligheten for A eller B. Og det det samme som sannsynligheten for at vilkårlig trukket statuleringskap skal ha bilag som inneholder null feil.
eller mer. Og det skjønner vi jo, er jo må jo gjelde, må jo være med 100% sikkerhet, altså sannsynligheten 1. Altså sannsynligheten for at et vilkårlig trukket Statoil-regnskap inneholder null feil eller mer. Inneholder null feil eller mer. Så går vi på neste oppgave. Oppgave G. G romertall 1. Her skal vi finne og-sannsynligheten. Og så er det atter en gang en fotnote. Hvilken setning tror du kan være hensiktsmessig å bruke her? Altså, vi skal finne sannsynligheten for A og B. Og vi skal finne altså en og-sannsynlighet når vi kjenner blant annet eller-sannsynligheten og de ubetingede sannsynlighetene. Og da vet vi fra tidligere erfaring at den setningen vi da kan bruke er den setningen som gir sammenhengen mellom og og eller, nemlig den generelle addisjonssetningen. Og da får vi at P av og-sannsynligheten mellom A og B er det samme som P av A pluss P av B minus eller-sannsynligheten mellom A og B. Men P av A, den har vi jo funnet tidligere. Og den var jo 90%. Den fant vi i oppgave A. P av A er 0,90. P av B, den fant vi også, som var det her. P av B, 0,85. Og så må vi ha eller-sannsynligheten. Den har vi funnet i oppgave F. Den fant vi her. At eller-sannsynligheten, den er 1. Og så setter vi det her inn og regner ut og får 0,75. Romertall 2. G romertall 2, det er den siste oppgaven. Hvordan vil du uttrykke og-sannsynligheten med ord? Altså, vi skal gjøre en tolkning på vanlig måte. Tolkning, vi skal prøve å skrive det på godt norsk. Og det er det samme som P av A og B. Det er det samme som P for probability, sannsynlighet. For A og B. Og hvis vi nå ser på tabellen her og skal se på A og B, så er jo det det samme som overlappen mellom A og B. Og når A er den blå her, og B er den rød, da ser vi at det er dette området som overlapper. Både A og B, det er altså mellom alt fra 1 feil og opp til 9 feil. Det er det som overlapper A og B.
For det der er A, og derifra dit, det røde, er B. Og det som er både innenfor dette og dette området, det er dette. Det er overlappsområdet. Så da er det altså fra 1 og opp til og med 9 feil. Så det er altså sannsynligheten for at et vilkårlig trukket statueregnskap skal ha bilag som inneholder 1 mellom 1 og 9 feil. Sannsynlighet for at et vilkårlig trukket Statoil regnskap skal inneholde skal ha bilag som inneholder mellom mellom 1 og 9 feil. Da er vi ferdig med oppgave 1.